starta dere? Nei, ok. Hvem player igjen? Det losers runde 3? Nei. Det quarters? Nei, det runde 5, runde 5. Åh, oh, shit. Da kan dere gå. Da vi her. Det blir mye støy i bakgrunnen, tror jeg. Det hjelper ikke så mye. Åh, det KO punch. KO punch. Det var bedre, ja. Det så bedre ut. Ok. Leder Sætre 1-0 over Rexus. Dette topp 8, jeg ganske sikker på. Loser quarters. Nei, jo, nei, nei, det ikke loser quarters. Det her. Nei, det kan ikke være. Det vel topp 8, tror jeg. Dette topp 8, ikke sant? Det topp 8. Bowser. Dette en matchup. Rexus har fått spilt mye. Det vet jeg godt, fordi jeg har spilt imot ham. Det har ikke endt så veldig alt for godt for Rexus. Men i det siste har han blitt mye bedre på akkurat det med å vite hva han skal gjøre mot Bowser. For i starten var det ganske annerledes. Men som du ser nå, så kan Bowser også lett å komboe. Akkurat som... Det som greia med Little Mac, han har forferdelig landing options. Men at sånne ting som det der mulig. Åh, kan ikke gjøre den på 0%. Nei, men her begynner Hype Train. Burde... Ja. Jeg skal ikke si for noe av den bygdøren. Ja, det var tenkt, påtenkt på Rockfred. Nei, fikk han til. Ja, det var morsomt. Ja, det var sikkert. Han holdt på å tape i pools. Det backer? Nei. Der kom han. Det kill for Rexus. Og nå KO punch online med et hit. Så nå trenger han bare... ...et par down tilt. Men der ser det ut som han... Nei, han gikk ikke for neutraler for å breke den. Det vel forståelig. Nå er han vel død. Dårlig død. Men det
ofte at spillere som spiller karakterer med dårlig recovery, veldig gode til recovery. De må da. For de må kunne. Det sånne ting som også gode spillere kunne bli bedre på. Misklikk. To misklikks, det var... Det som du fort blir 60% på, og som fort... Det opp B dreper på den prosenten her. Helt klart. 160%. Lurt meg ikke den tyngste karakteren. Da får vi se hva som er gøy. Det var ikke optimalt, tror jeg. Det er, nå får jeg i hvert fall til med i kommet. Og lande mot litt mer. Jeg liker... Åh! Nei! Jeg tror ikke det var en optimal pødder. Vi får se. Se hva det er. Fjen! Er det jeg som spiller, eller? Astrid blir skild... Breaka to ganger på det, da. Kanskje ingen sa det. Det er Rip Rexus fordi han endte på feil siden av bracket. Han var så jævlig fukt som treden. Det er hardt liv, altså. Om han hadde kommet på deres side, hadde vært mye lettere for andre. Nei. Treven er sånn kommet for alle tre, uten å... Hæ? Treven tar alle sammen. Det kunne godt ta meg også. Han hadde gjort det, vet du. Da får vi se, da. Det blir Battlefield og Cloud. Du skjønner at Wilfmark ikke tar den matchen der. Dette er også Norges beste Bowser. Jeg har spilt secondary Bowser mot han. Så jeg tror det er en litt annen erfaring. Så han har lyst til å prøve Cloud på Battlefield. Jeg vet ikke hvorfor ikke Sæter bandet Battlefield, for det er den verste Bowser-banen. Kanskje han ikke var redd for det. Rexus beveger seg veldig bra, faktisk. Opp rundt og alt. Fin. Jeg ville... Finishing touch? Finishing touch, eller kanskje forward smash, eller noe. Jeg har bedre på denne kampen. Men ja, det er ikke så mye å få gjort med noe. HF, det er risky, og det tilfellet blir for sent. Så det var i en måte safe punish, men jeg vet ikke om det er verdt å bruke limit for den. Nei, den er ikke drept. Han dør han. Åh, det er han. Visste du når forberedningen kom? Får du snart? Jab, safe igjen. Eller man ikke har lyst til å tulle til nå. Det skjønner du ikke, men... Jeg vet ikke, du vil jo ha kills. Det som blir på hardt, ikke ja. Ditt. Da blir det veldig fort sånn at vi får veldig mye prosent. Begge to. Ingen dør. Side B dreper vi fra base nå, lett. Han går gjennom shield på plattform og alt mulig, så... Han dreper vel grab bomb. Det var en fin dash attack. Close ut den stokken. Ser ut som Sæter var bare klar for å grabbe. Skal vi se om han bruker limit. Han er for mye prosent, så han kan faktisk DI ut av den. Det er ganske sykt. Bowser life, tror jeg. Dash attack dreper ikke på 190%. Det er fordi den har forferdelig scaling, bare veldig høy base. Der kom en risky down her, som paid off. Det er sånne ting som man kan få veldig betalt for, men også tape veldig hardt på. Dette er Cloud på FD, og den er på backfield også. Vi ser om han finner på noe kult. Hva går den for? Han vil ha full limit, åpenbart. Der fikk han det. Vi ser om han bruker det opp, for å cover den. Nei, han risker heller å gå inn på banen med Airbox. Og det var jo verdt det, helt klart. Der var den.
meget, meget fint gulv. Helt optimalt. Klart, det var ikke noen mulighet av sætere kunne du koblet på dem. Nå vet jeg ikke helt, det var risikoen, men det gikk bra, men det har vært lyd. Det sånn smart fungerer, og det ganske kult egentlig. Du kan ting som virker helt irritabelt, kan funke. For det første det såpass dynamisk spill. Det kan være over hele banen og inni hverandre overalt. Åh! Lotan er klar for å komme inn gratis på banen. Men... Åh! Jeg droppet han muligheten sin til å ta skokken. Rexus har en meget bra klav. Kanskje han bytter fulker. Men der var det over for Cloud, stokket der. Fortsett stokket igjen. Der. Disjointa sveid mot møter Invincible. Det er tror jeg er Invincible bare, det er helt bare Invincible. Siden det kommer sånne kule hvite greier. Når du treffer den. Åh. Og dashler frem da, vet du. Men der får han grabben, og her begynner The Train, kanskje. Jeg må ikke så klare å gjøre noe med det. Jeg har risky. Er det sånn man har lyst til å... Det sånn, det en ting som jeg for risky. Og jeg synes det liksom for lite risks. Men da var det en... Da fikk Rexus sønnen min, da. Skal vi se om han... Lurer på om han står klar. Når sånne kantpikkene setter. Vet du at Battlefield er den garantert verste banen til Bowser, og også den beste banen til Cloud. Så det kan ha klart ha hatt en betydning. Men ikke nødvendigvis, vi får se. Den gjør 36% altså, på en full aero. Det er, ikke, det er en ganske fin combo breaker det, hvis du treffer alle utenfor. Det var et par grabs. Oh. Sæter går for risky forward smash, altså. Men nå ser det ut som det er en death to cloud. Skal vi se om det er over for Rexus, eller om det ikke er. Det var en vanlig kombo. Og jeg ser det samme problemet litt med Kai. Kan være problematisk for landet. Det gjelder mot Bowser med uendelig grab range. Men get up attack er heia ikke off. Det hele tatt. Ok, da. Ga Rexus litt momentum, ser du sånn. Vi får se. Tattere har gjort de der, og de har funket fordi selv om du misser et hit, så kan du få den der... Når du treffer bakken, får du en hitbox til. Den blir bare 2%, men du får masse knockback. Men der var det faktisk limit-chargen som gjorde at Cloud døde. Du får mer gravity, og dermed døtter du lenger ned. Det gjorde at det fortsatt kom på 118%. Noe som man egentlig bare kan drømme om på den fraksjonen her. Men før Bowser nerfa, så var dette vanlig, helt vanlig. Alle ga i døgn. Åh, ikke dårlig. In reversal fra Sætre, med en rask oppe. Oppe er en veldig fin tanke, for det er ikke mye du kan punish med, som minner du er helt inne. Og du har et angrepp på begge sider av deg selv, akkurat sånn. Fin toucher. Jeg lurer på Sætre i handen. Uten noen grab. Safe recovery. Der var forward smashen. Dette er ikke over enda. Men kan fort være det. Vi vet at Bowser grabs er ikke noe man skal spøke med. Det er ganske lett å få grabs nå. Ballongen kan ha ødelagt litt igjen. Jeg regner med at det ville fått det fortsatt. Det er ekstremt likt, altså. Og det er bare til noe... Åh! Oh, oh.
Det var extremt nära. Om är det på? Det är inte killen nu. Han visste hur han skulle dra I den. Men han har brukt hoppet sitt. Och där var det över. Meget, meget bra spelat av Sætre. Men också extremt bra spelat av Rexus. Tog nästan. Ja, kjempeklås da. Gjorde det kjempeklås.